Da har jeg fått meg en liten prat med Astrid, som er nettverkende Astrid Nærme, som er nettverksleder I Rogaland. Og vi snakket litt om dette her med nettverk. Hvorfor det? Hvorfor gjør dere dette her? Ja, vi gjør det. Altså, nettverk fordi at vi trenger å stå, vi kjenner vi trenger å stå sammen. Vi kjenner at vi trenger å være, vite at vi flere. Og jeg sier at det veldig mange plasser der det mange bedehus og mange menigheter. Men så finnes det også grisgrendte strøk der det ikke så mange som har så mange og til å støtte seg til. Og det også nå ut til de også, sånn at den kan kjenne at den står ikke alene. At den en står sammen, og vi står på tvers av menighetssammenhenger og kirketilhørighet. Så samles vi om dette ene, at vi enige om at Jesus Guds sønn, og han vår frelser. Og det det vi ønsker, å nå ut til flest mulig. Bare rett og slett at vi tar den relasjonsbygging, vi bygger relasjoner. Så alt bygd på relasjoner. Ja, og det jo det egentlig kristelige handler om, det jo relasjoner. Det jo, vi har jo Heidi Baker I bakgrunnen, som også snakker om kjærlighet, om å virkelig gi. Om å ikke bare tale kjærlighet, men å leve det. Og det jo fantastisk. Men, så det jo det dere ønsker å skape, som man skaper sterke Jesus, altså sterke relasjoner som kan bære litt tøffe dager også. Ja, absolutt. Ja, det vil jeg si at vi gjør, og at vi går liksom ned gjerdene mellom hverandre. At kvinner litt gode på det. Vi gode på å snakke og på å danne relasjoner og drikke kaffe litt og sant. Altså at være sammen og holde sammen. Og det noe som aldri går ut på dato. Flinket å løse ting med å prate. Ja, vi trenger hverandre. Vi trenger hverandre. Og det det som det går ut på. Ja, men det jo kvinner, det jo sånn kvinner ofte, vi løser problemene våre, utfordringene våre, det jo ved å snakke. Ja da. Når vi ferdig snakket, så alt løst. Da det I orden. Så ja. Får vi ha noen å være sammen, så ikke noen alene, men jeg tenker på, hvordan opplever dere, hvordan det å ha Visjon Norge her? Ja, det opplever vi veldig, veldig positivt. Fordi at det mange som ikke kan komme. Jeg har blant annet min mor, som sitter på et sykehjem, og niglor på TV og ber. Så hei, hei mor. Det bare. Og Kari og Leif Bjarte. Det mange som følger med på Visjon Norge. Så det at vi velsignet. Vi velsignet med å ha den fjernsynskanalen som bringer ut det gode budskapet. Så det trenger vi bare mer av. Så vi veldig stolt og glad over at dere med oss her og står sammen med oss I dette. Ja, og vi takknemlige. Det for oss det veldig herlig å få lov til å være her og kunne knytte oss nær til dere og se hva dere gjør. Og se, ja, det helt fantastisk arbeid. Så mange mennesker, og selvfølgelig dette arbeidet nær dere står med Heidi Baker og nede I Afrika, det det konkrete hjertelaget som så viktig. Ja, men så tusen takk, så får du hilse mammaen din neste gang, og så gi en klem fra Inger. Ja, det skal jeg gjøre. Takk skal du ha. Ok, tusen takk for at du kom. Også. Ja. Takk for meg. Ja, da må vi igjen ønske hjertelig velkommen til Visjon Norge og en herlig kveld her nede fra Kristiansand på kvinnekonferanse. Og hjertelig velkommen til alle svensker som ser på Visjon Norden. Jättekul at ni også kan være med her I kveld på Sørlandshallen I Kristiansand på nordisk kvinnekonferanse. Ja, har du møtt mange svensker her? Jeg har egentlig ikke gjort det, men jeg vet at det finnes svensker her, ja. Det ikke så godt å møte, fordi det skjer så mye. Man har jo ikke alle pratet. Men jeg tror du skal treffe en senere etter møte I dag, så skal det du handle bli, en dag. Vi får se. Ja. Men Kristina, jeg må bare... Altså, hun Heidi Baker. Ja. Jeg regner med at hvis du har sett på, så har du gjort inntrykk på deg. Ja. Det gjør så hun gjør så inntrykk på meg. Jeg opplever at det nesten ikke frelst igjen når jeg hører på henne. Ja, det nok det som har gjort sterkest inntrykk på meg også, tror jeg. At du ser, hun egentlig inget spesielt I seg selv, men at hun har gitt seg 100% til Jesus, og hva Jesus kan gjøre en menneskes liv når man gir seg fullt og helt til honom. Hun har faktisk påverket et helt land. Ja, det helt utrolig. Hun har, virkelig. Ja. Hun har med å forandre hele Mosambik. Ja. Og det jo fantastisk. Jeg tenker, men den kjærligheten som kommer der. Jeg mener, jeg vet ikke om dere fikk sett dette klippet
oppe i går, hvor hun, det kommer en heksedoktor med tre giftslanger rundt halsen, og en venninne av han som var full av spedalskhet og helt ødelagt. Mm. Og hun er jo ikke bare, hun bare står og bare forteller hvordan han har drept mennesker, og han har trua mennesker og vært forferdelig. Og hun bare står og forteller at Jesus elsker henne nå. Mm. Ikke sant? Og viser en kjærlighet til de gir sitt liv til Jesus, og de kaster... Og disse giftslangene hadde jo også drivet og bitt han, så han hadde svære masse gift som kom ut etter at de var blitt frelst og blitt døpt. Og jeg tenker på dette her, man står konfrontert med mørket. Og hva gjør vi, ikke sant? Altså mange ganger så er vi så pysete, vi lever vårt kristne, så gjemmer vi oss i hverdagen i stedet for å gå ut og bry oss og vise Jesus kjærlighet. Kjære Gud, vi har en jobb å gjøre, folkens. Det... Ja, det er absolutt. Ja. Vi har jo alle ulike oppgifter, men Gud har utvalgt oss hver og en, og vi kan gjøre en stor skillnad i den verden vi lever i. Det er helt klart. Ja. Og det er klart at for det er jo det, det er jo hverdagen vår, at vi går ut og sier, Jesus, bruk meg da. Jeg mener, det er jo alle mulige typer mennesker der ute, det er unge mennesker. Vi hadde jo her i formiddag, det fikk jo du med deg, denne prekenen, hvor tøft det er å være ung mamma, altså å være unge voksne, med press fra Facebook, press på å være vellykka, press på å få det til, også den, og se på Facebook og alle disse andre mediene, hvor du kanskje ikke har blitt invitert til den festen, hvor du blir holdt utenfor vår ting. Det er et press på sosialt, og kanskje materiell press på å være vellykka. Og... Ja, sant det. Det Gud har behov av voksne mennesker som bryr seg om andre, at man kan være en mamma til... Att man är öppen för alla de folk som finns omkring en. Att man har ögon som ser och öron som hör. Att man tar tid när Gud leder en och tar ansvar för andra människor. Ja, men se, det jag bara känner. Vet du, du är så viktig, du som sitter där hemma. Du som kanske inte kan vara här. Du som kanske är ensam mycket av dagen. Vet du vad, nu säger du, nu är det slut. Nu ska Jesus bara få rum i mig. De sista åren jag ska leva, de dagarna jag har här, jag ska inte vara deprimerad och sitta och synas med mig själv. Nu är det slut. Nu går jag ut, nu tar jag mig och går på gata och så börjar jag och så slipper jag Jesus lös. Det må være. Skal vi bestemme oss for det? Amen. Skal vi ta og be en bønn for det før vi går videre? Amen. Jeg bare kjenner at det er så viktig, Kristina. Himmelske far, i Jesu Kristi navn, så bare går vi sammen nå, og så ber vi, amen, for at vi fra denne dag slipper Jesus løs. Yes. Amen, at vi virkelig viser menneske kjærlighet, forteller håpet om Jesus, håp om herlighet. Amen, i Jesus Kristus. Amen, utfrielse fra synd, fra sykdom, fra ensomhet, fra depresjon, fra tristhet. Amen, vise menneskekjærlighet, Herre. Far, vi bare takker deg, Herre Jesus. Takk for en ny dag for de som sitter der hjemme og tenker at, å, om jeg bare hadde vært den eller den. Men Jesus, jeg bare takker deg. Gjør deg levende i hver og eneste en som sitter der hjemme. La dem bare kjenne at du tønner en ny ild, Helligånd, i deres hjerter. Amen, at de kan, at alt makter jeg, han som gjør meg sterk. Amen, at jeg skal gå ut og bli brukt en enten det er naboer eller hva det er, nå er det slutt på å leve og sitte og klage og bare være synd synd på meg selv, at ingen bryr seg om meg. Amen. Amen. Er du enig? Yes. Ja? Ja. Ja, for det er jo det. Mm. Jeg tenker når en kvinne kan forandre et sånt afrikansk land så mye og en så stor innflytelse, og det har jo vært sånn at til og med kronprinsparet vårt har jo vært der nede faktisk, og sett det arbeidet gjennom forloveren vel, til Mette Marit. Så har jo de vært der for noen år siden, vet jeg. Og jeg tenker på, kjære Jesus, ikke sant, det er jo fantastisk. Jeg mener, dette burde jo være fredsprisvinnere. Mennesker som elsker mennesker, som tar seg av barn, som egentlig folk bare vil kaste, som er misbrukt, hun forteller om. Ikke sant, du tenker at er det mulig seksuell misbruk fra de er 2-3 år? Du tenker at, det, vet du hva, du tenker at,
verden ikke så ond, verden ikke så grusom, men vet du hva, kanskje vi må bare finne ut en gang for alle, at verden ligger i det onde, i mennesker der bor det ikke noe godt, om ikke Jesus får bo der, om ikke Gud får bo i vårt hjerte, om ikke Guds ord, Bibelen, fordi at det det som menneskekjærlighet, vi skal ikke drepe, vi skal ikke hate, vi skal elske vår neste som oss selv, alle disse tingene, vet du, de kommer fra Bibelen, de strømmer ut fra det livet med Jesus, amen, uten han der er det ingen kjærlighet, ingen nåde, ingen frelse, ingen forsoning, ingen fred. Vet du hva? Jesus, han veien til Gud, og uten han så kommer vi ikke til Faderen. Som du ikke har tatt imot Jesus Kristus som din Herre og frelse, så kjenner jeg at det nå tida for å gjøre det. Ikke vent i morgen, i morgen kan være for sent. Ingen kjenner dagen, ingen kjenner timen. Amen. Så jeg har bare lyst til at vi bare ber en frelsesbønn, Kristina. Himmelske far, himmelske fader, i Jesu navn, i Jesu navn, så kommer jeg til deg nå, så kommer jeg til deg nu. Jeg tror at du er Guds sønn, at du er Guds son, at du døde for meg, at du dog for meg, og at du stod opp igjen, og at du stod opp igjen, og at du også kommer igjen for å dømme levende og døde, og at du også kommer igjen for å dømme levende og døde. Og jeg vil ta imot deg. Og jeg vil ta imot deg. Som min frelser. Som min frelsere. Og min Herre. Og min Herre. Jeg vil tilhøre deg. Jeg vil tilhøre deg. I all evighet. I all evighet. Og jeg ber om at din fred. Og jeg ber om at din fred. Din kjærlighet. Din kjærlighet. Og din glede. Og din glädje. Skal fylle meg. Skal fylle meg. Och att jag kan få se dig. Och att jag kan få se dig. Uppenbart. Uppenbara. Genom ditt ord. Genom ditt ord. Och genom andra människor. Och genom andra människor. I Jesu namn. I Jesu namn. Fyll mig också med din helige ande. Fyll mig också med den helige ande. Och din kraft. Och din kraft. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. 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 Då har du fått tatt emot Jesus, vet du. Gå fri då med möten och. Well, isn't it wonderful to be in the house of Jesus tonight? Er det ikke bare fantastisk å få lov til å være I Jesus sitt hus I kveld? Isn't it wonderful to see so many people here who love Jesus? Er det ikke fantastisk å se så mange mennesker her som elsker Jesus? Well, I wonder if Ellen, you could come back to the platform. Jeg lurer på om du, Elin, kan være så snill og komme tilbake på plattformen. Helen, please bring her. Helen, vær så snill og led hun opp hit. Why don't we just stand up and just thank God for Helen and all that she's done and welcome her. La oss alle sammen reise oss opp og takke Elin og ønske velkommen og takke Gud for alt som hun har gjort. You know, it takes someone with vision to birth something like this. Vet du, det krävs en som har vision till att föda något som detta här. And this is a celebration of 25 years of very hard work. Och detta är en firing av 25 år med väldigt hårt arbete. And we want to honor you. Och vi vill gärna ära dig. All the national and regional teams, if you work with Ellen within the Women's Network, will you just put both hands to the sky so Alle we can see who you are? De nationale och regionale lederteamer som står sammen med Elin, vil jeg løfte hendene høyt I hver to hender så vi ser hvem der Because you're already standing, so you need to put your hands up. For at alle sammen står allerede, så må dere løfte hendene ekstra høyt. And we want to applaud you and say, you are fantastic. Thank you. Og vi vil klappe for dere alle sammen og si at dere helt fantastisk, fremragende. Like Heidi said, other people make us look good. Så som Heidi også sier, at andre mennesker får oss til å se bra ut. And I have a gift for you. Og Elin, jeg har en gave til deg. I tried very hard to buy something in silver in England before I came. Jeg prøvde veldig å få kjøpt noe I sølv I England før jeg kom over her. But I couldn't find it. Men jeg fant ikke det rette. So this afternoon I went to the shopping center. Så I ettermiddag så har jeg vært på handelssenteret. And I was going to give it in private, but then I couldn't because of what happened in the shop. Og det var meningen jeg hadde tenkt å planlagt det privat til dem, så kunne jeg ikke det på grunn av det som skjedde når jeg var inne I butikken. I chose something. Jeg valgte noe. And then they couldn't find the box. Så klarte jeg å finne esker. And there were about four girls all looking for it. Det var cirka fire jenter der som ble brutt og leide etter den esker. And in the end, I was left with one girl who... Thank goodness spoke good English. Och till slut så var det en jente tillbaka I den butiken som hjälpte mig. Hon kunde heldigvis väldigt gott engelsk.
And we found the box. Og vi fant esken. We put the gift in it. La esken I den. And she said, oh! You've waited so long. Can I wrap it for you? Du allerede ventet så lenge. Kan jeg få lov til å bare pakke den fint inn for deg? I said no. Så sa nei. It's for 25 years. Det for 25 års jubileum. She said for who? Så sa men til hvem da? I said for the women's network. Så sa jeg for kvinner I nettverk I Norge. And she took my hand. Og så tok hun hånda mi. She said oh. Så sa oh. I've heard about it. Jeg har hørt om det. I wanted to go. Jeg ville så gjerne gå dit. But I had to work. Men jeg måtte jobbe I dag. And so I'm so disappointed I could not be a part. Så jeg så skuffet over at jeg ikke kunne få være en del av det. And so I said to her, you can be a part, you have a voice. Så men du kan få være en del av det, for du har jo en stemme. Like Heidi was encouraging us this morning. Så som Heidi oppmuntret oss I morges. I said, you choose the colors, you decorate the gift. Så sa jeg, men du kan velge farven, du kan få lov å pakke inn og dekorere den I gaven. Let this be your voice to the women's network of Norway. La dette være din stemme til kvinner I nettverk I Norge. So she chose silvers and purples. Så hun valgte lilla og sølvfarver, bånd. And she gathered it all up. Og så samlet hun det helt sammen. I said, why these colors? Så spurte jeg, hvorfor valgte du disse farverne? She said, because to me, they speak of hope. Så sa for det at for meg så taler de håp. They are the colors of hope, and that is what the women's network is to women. Og dette farverne håpets farver, det kvinner I nettverk for kvinner. Then she said, I've kept you waiting too long. Can you wait one more minute? Så sa, nå har du ventet allerede superduper kjempelang. Kan du vente litt lenger? I want to find a sticker. Jeg vil finne et klistermerke. And she went and had a look. Og så gikk hun og så leide hun. And she found a silver heart. Og så fant hun et sølvhjerte. And she said, I want to put this. Og så jeg vil sette på dette. Because you have genuine love. Fordi at dere har genuin, ekte kjærlighet. That is the sound that you are making, Women's Network. Det den lyden som dere kvinner I nettverk lager. And we want to honor you and bless you today. Og vi vil gjerne ære deg og velsigne deg I dag. And we thank you. Og vi takker deg. And this is not empty on the inside. Og det her ikke tom på innsida. But it is not empty on the outside. Men det heller ikke tom på utsida. Helen, why didn't you come and pray and bless? Helen, vær så snill å komme og be og velsign. What an honor to pray for you, Ellen and the Women's Network. Det en ære for be for deg, Elin og Kvinner I Nettverk. You know, in the Psalms, it says of the Lord. I salmen så står det om Herren. One generation commends your works to another. En generasjon overgir sin gjerne til den neste. They tell of your mighty acts. De bare vitner om dine mektige handlinger. And very often we give praise to Jesus. Veldig ofte så priser vi Jesus. But today we honor you. Men I kveld så vi deg. And we believe those words, and I felt the Holy Spirit wanted to emphasize them for you. Og vi tror disse ordene, jeg bare kjente at den Hellige Ånd ville vektlegge de når det gjelder det. This is not about one generation. Dette handler ikke om en generasjon. One generation will commend your works. En generasjon vil overgi dine gjerninger. From generation to generation. Til den neste generasjonen, fra generasjon til generasjon. Because what you have pioneered, for det du har pionert, is about turning a tide. Det handler om å vende tidevannet. And bringing change for a nation. Og bringe forandring til en hel nasjon. And they will speak of mighty acts. Og de vil snakke om mektige gjerninger. Because it says those who know their Lord. For det står de som kjenner sin Herre. Will do great exploits. Vil gjøre store verk. So let's pray together. Så la oss be sammen. Would you extend your hands? Vil jeg være snill og rekke ut deres hender? To Ellen and the Women's Network represented. Mot Elin og hun representerer her kvinner I nettverk. Father, we thank you for Ellen. Far, vi takker deg for Elin. We thank you for her team. Vi takker deg for hos sitt team. We thank you for 25 years of amazing works. Vi takker deg for 25 år med fremragende arbeid. And tonight we stand here as testimony to those works. Og I dag så står vi der som et vitnesbyrd på disse gjerningene. And God, we honor. Og far, vi ærer. And we rejoice. Og vi gleder oss. And we celebrate. Og vi feirer. Every life touched. Et hvert liv som blitt berørt. Every woman healed. En hver kvinne som blitt helbredet. Every woman of strength and dignity. En hver kvinne I styrke og I verdighet. And Father, we thank you that this will not stop here. Og far, vi takker for at dette ikke vil stoppe her. But your best days are yet to come. Men det beste ligger fortsatt framfor deg. So Father, we pray for a particular anointing tonight. Så vi ber om en spesiell salvelse I kveld, Herre. For your Holy Spirit to come and crash over this network afresh. For at din Herre kommer bare kommer over dette nettverket på frisk. Wave after wave, Lord.
alone. Bølge etter bølge. More of your Holy Spirit. Mer av din Hellige Ånd. For it is not by might. For det ikke ved makt. Nor by power. Eller ikke ved kraft. But by your Spirit. Men ved din Ånd. That this network will grow. Som dette nettverket vil vokse. Its influence broaden. Det har vid innflytelse. From generation to generation. Også fra generation til generation. And Father, tonight, as a representative from the Middle East and from the West, och ikväll som en representant både från Mittösten och från västern, from a generation who has seen these mamas in the Lord make a way for us, för en generation som har sett dessa mammorna I Herren som har lagt en väg för oss, I honor Ellen, så vill jag ära Ellen, and I ask Heavenly Father, jag ber himmelske far, that you would make a way for them, att du vill göra en väg för dem, more powerfully in the nations, ända kraftigare I nationerna, and even as they go to Jerusalem, och sälja det när de drar till Jerusalem, your inheritance, så vill de, som är din arv, Father, we call on you tonight, så kallar vi på dig ikväll, far, for the precious brothers and sisters of the Middle East to be saved, att de dyrbara bröder och systrar I Mittösten ska bli frälst, Father, in the next 25 years, far, I de nästa 25 år, we're asking you for a harvest of souls for Kvinner in Network, så ber vi om en själos frälse för kvinnor I nätverket in the Middle East, I Mittösten. We're plundering hell and we're going to populate heaven in the name of Jesus. Vi plundrar helvetet och vi vill befolka himlen I Jesu namn. So we anoint and we bless. Så vi salver och vi välsignar. In the mighty name of Jesus. I Jesu mäktiga namn. And we honor you. Och vi ärar dig. Amen. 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 Ja, vad ska jag säga? Detta är ju inte lätt. Jag har inte visst nog om det och blir väldigt berört och väldigt stille på insidan. Men tusen, tusen hjärtligt tack Rachel för att du har stått med I så många år, uppmuntrat och hejat på oss. Så har lyst til å benytte oss anledning da til å takke lederteamet mitt, Gunnar og Venke og Gunnil, som dere har sett på plattformen her. Regionale ledere, nasjonale ledere, alle medarbeidere, alle veiledere. Alle som har stått med, noen har vært med I 25 år, noen har vært med I 20 år. Vi har privilegiet å ha hatt en utrolig stabil kjerne I arbeidet på flere titals, som bare står og står og står og står og har vært med å bygge det som vi I dag ser. Heidi sa... Hva vi vel alene? Ingenting. Kunne ikke ha gjort nesten noen ting, faktisk. Så la meg benytte denne anledningen på denne 25-årsdagen og takke for hver enkelt innsats. Takk for alle dere som har kommet. Takk for alle dere som har latt dere besmitte. Takk for alle oppmuntringer. Og jeg ser virkelig frem til 25 flere år sammen med hver enkelt. Og jeg tror vi skal være med å forvandle og forandre og se Guds rike komme. Det vår absolutte lengsel å se Jesus forkynt, demonstrert, merkbart på hvert sted vi setter våre føtter. Så tusen takk og velkommen til å bare fortsatt være med inn I 25 veldig spennende år. Jeg tror vi reiste opp for en tid som denne. Tror og håper at dette bare begynnelsen på noe som Gud skal gjøre over hele Norden og I alle de nasjoner som Gud kaller oss til å gå til. Du og meg kan bety en forskjell. Så tusen, tusen, tusen takk, og tusen takk Rachel for gaven. We love you. Do you want to see what's inside? Ønsker dere å se hva som på innsida? I hope they remember to put it in the box. Jeg håper de husker å legge det ordentlig opp I eska. Strength. Strength and dignity. I thought it was like a flame of love.
Og dette da en kjærlighetens flamme. You're welcome. Well, look at someone next to you and say, I'm so glad I get to do life with you. Se på noen som sitter ved siden av deg og si til deg, vet, jeg er så takknemlig for at jeg får lov til å leve, gjøre livet sammen med deg. Even if it's only for tonight. Selv om det bare er I kveld. Isn't it fantastic? Det jo så fantastisk. I want you to just look at the screen here. Jeg vet, jeg skal se på skjermen her. I don't know if you've noticed over the evenings, but we've had different pictures coming across the screen. Jeg vet ikke om du har lagt merke til denne kvelden, men det forskjellige bilder som kommer over skjermen. I don't know if that picture means anything to you. Jeg vet ikke om det bildet her betyr noe for deg. But when I saw it, I nearly sobbed my heart out. Men når jeg så det, så var det nesten som bare hulket hjertet, helt forferdelig. Because on October the 27th, 1984. For 27. oktober 1984. I woke up in a hospital in Zimbabwe, Harare. Så våkna jeg opp på et sykehus I Zimbabwe, Harare. I had been in a deep coma and my parents had come to take my body. Jeg hadde vært I dyp koma og foreldrene mine var kommet for å ta kroppen min. They expected me to die. De forventet at jeg skulle dø. They had left me in a room for 5 days. De hadde bare latt meg være der I et rom 5 dager. But on that morning, men den morgen, at 5 a.m., klokka 5 om morgenen, as the sun was rising, I det sola sto opp, I woke up, så våkna jeg opp, and I looked out the window, og så så jeg ut av vinduet, and what I saw was a jacaranda tree, just like that. Og det jeg så var et tre akkurat sånn som dette. And that was the first thing I saw when I came back to life that day. Og det var det første jeg så da jeg kom tilbake til livet den oh, dagen. Oh, thank you, Jesus. Takk, Jesus. You're alive today. For du I livet I dag. That was 30 years ago. Det var for 30 år siden. And as I saw that sign, og det jeg så det tegnet, I felt Jesus is in the house for many of you. Så kjente jeg at Jesus han I huset for mange av dere. You may have felt that something has died. Du har kanskje følt at noe dør. That I have no hope. At ikke har noe hope. But I tell you, Jesus is here for you. Men jeg sier til deg, Jesus, han her he for is deg. The Jesus of hope. Han den Jesus som har håp. And he's not dead. Og han ikke død. He's not dead. Han ikke død. Oh, he is alive. Han I live. Isn't that fantastic? Ikke det bare helt fantastisk? Yay, Jesus, we love you. Jesus, vi elsker deg. And so every time that picture has come, I've said, "Oh, it's my tree of joy." Så hver gang det bildet har kommet, så har jeg sagt, det mitt gledens tre. And God's got signs for you. Og Gud har tegn for deg. God's not dead. Gud ikke død. Oh, he's so alive. Han så levende. He's so involved in your world. Han så involvert I din verden. So. Let's come and preach. Så la oss nå begynne å preke. I want to, many of you who've known me over many years. Mange av dere som har kjent meg I en årrekke. You ask about my family, so here they are. Spør om familien min, så her de. It's been a tradition I've had with you. Det en tradisjon jeg har hatt sammen med dere. This is my wonderful husband Gordon. Det min vidunderlige ektemann Gordon. The same man I had last time, you'll be glad to know. Og vi kan glede deg å si det akkurat samme mannen som jeg hadde sist. We've been married 35 years. Og vi vært gift I 35 år. Fantastic. Fantastisk. This is my baby boy. Dette babygutten min. This boy makes me a mama in Kenya. Denne gutten her gjør så at jeg blir en mamma I Kenya. I gave birth to my baby boy. Der fødte jeg min guttebaby. In Africa. I Afrika. He is now married. Nå han gift. And has a beautiful little girl, Annabelle. Og har en nydelig liten jente som heter Annabelle. Then I have my big girl. Og så har jeg en stor jenta min. Nicola married to Tim. Nicola som gift med Tim. 3 little grandchildren. Det tre små barnebarn. And the sad news is they live in Australia. Og det triste nyheten at de bor I Australia. The great news is they're pioneering a church to make Jesus look good. Og det fantastiske at de pionerer en menighet for å få Jesus til å se bra ut. And I wrote to them both just recently. Og nylig skrev jeg til de begge to. I said to them, I could help you make your choices when you were little. Så sa til dig at jeg kunne hjælpe dig at tage valg når det var små. But now you make your choices. Men nu tager dere deres egne valg. And you have filled this mommy heart with such delight. Og dere har fyldt dette mamma hjerte med en sådan velvære, sådan glæde.
I love who you've married. Jeg elsker den dere har giftet dere med. I love the way you parent your kids. Jeg bare elsker måten dere foreldre for deres barn på. But more than anything. Men mer enn noe annet. I'm so proud. Så jeg så stolt. Because you love Jesus. Fordi at du elsker Jesus. There's no greater gift. Det ingen større gave. And there's some of you mamas in the house tonight. Og det noen dere mødre i huset her i kveld. And that might be your area of greatest pain. Og det kan være ditt område av største smerte. But remember my jacaranda tree of joy. Men husk dette gledens tre. You might feel it's dead and difficult. Du kan føle at det dødt og vanskelig. But Jesus is in the house. Men Jesus, han I huset. Jesus is in the house. Jesus I huset. And as for you. Og når det gjelder deg. And your household. Og ditt hus. There are miracles. Så mirakler. There are miracles. Der mirakler. I feel right now. How many of you say? My daughter, my son, Jesus touched them. Hvor mange dere det som sier at min sønn, min datter, Jesus kom og berør dem? Just put your hands to heaven right now. Så løft dine hender til himmelen akkurat nå. Imagine you've written the name of that child on your hands. Så se for at du har skrevet navnet til det barnet på dine hender. That grandchild, write their names on your hands det barne, in the spirit. Det barnebarnet, åndelig sett, så skriv deres navn på dine hender. And now I want you to call to God. Nå vil jeg at du skal rope ut til Gud. Let a cry of the mother heart go into heaven. La ditt rop fra mors hjerte nå opp til himmelen. Come on, let's pray. Kom igjen, la oss oh, Father, we're calling you. Far, vi you see our cry as mothers. Du ser we're rop asking som mødre, you. Og vi spør deg. Breakthrough. Gjennombrud. For every son. For hver sønn. For every daughter. For hver datter. For every grandchild. For hver barnebarn. We're lifting them into heaven. Vi løfter dem inn I himmelen. We cannot do anything. Vi kan ikke gjøre noen ting. But we ask you now. Men vi ber deg og spør deg nå. By the power of the Holy Spirit. Ved den hellige ånds kraft. Come into their mind. Kom inn I deres sinn. Come into their night time. Kom inn I deres nattetid. Come into their dream time. Kom inn I deres drømmetid. Break the habits of addiction. Bryt disse vanene av avhengighet. Disturb and irritate their spirits. Bare forstyrre og irritere deres ånd. To love you. For å elske deg. Hear our cry. Hør vårt rop. And everyone say. Og alle sa. Amen. So what am I going to speak about tonight? Så hva skal jeg snakke om I kveld? I believe God wants to build a house of love and mission. Jeg tror at Gud vil bygge et hus av kjærlighet og misjon. You know, as we read our Bibles. Det vi leser våre bibler. We're familiar with the great commandment. Så vi kjente dette det største budet. The great commandment is found in Matthew 22. Vi kjenner dette største budet er funnet I Matteus 22. Verses 37 to 39. Vers 37 til 39. And here we read, "You shall love the Lord your God with all your heart." Og her leser du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte. With all your soul, with all your mind. Av hele din sjel og all din forstand. This is the first and greatest commandment. Dette det første og største budet. And the second is like it. Og et annet like stort. Love your neighbor as yourself. Du skal elske din neste som deg selv. Here the Bible challenges us. Her utfordrer Bibelen oss. Be relational people. Vær et folk av relasjoner. As his women of strength and dignity. Som hans kvinner av styrke og verdighet. As his bride, the church. Som hans brud, menigheten. We must be lovers of God. Så må vi være de som elsker Gud. He then takes us on a journey. Så tar han oss opp på en reise. And he teaches us an appropriate love and respect of ourselves. Og så lærer han oss en passende kjærlighet og respekt for oss selv. So that we can love our world. Så vi kan elske vår verden. Love our neighbors. Elske våre naboer. Because unfortunately, if we reject ourselves, we reject others. For dessverre er det sånn at hvis vi avviser oss selv, så avviser vi andre. We love our neighbor as we love ourselves. For vi elsker vår nabo som vi elsker oss selv. And so Jesus has been dealing with the brokenness of our own hearts. Så Jesus han tar og gjør et oppgjør med dette sønderknustheten I våre egne hjerter. So that we can be broken for others who are broken. Så vi kan være sønderknust for andre som knust. This commandment. Dette budet. Urges us to stay connected. Det bare oppfordrer oss til bare opprettholde forbindelsen. To be a family. Til å være en familie. The greatest command. Det største budet.
But also in the Bible we have what we often call the Great Commission. Men også I Bibelen så har vi det som vi ofte kaller det største oppdraget. We find this in Matthew 28. Det finner vi I Matteus 28. And Jesus came and said to them. Jesus trådte fram og sa til dem. All authority in heaven and on earth has been given to me. All autoritet I himlen og på jorden blitt gitt til meg. Therefore go. Derfor gå. And make disciples of all nations. Og gjør alle nasjoner til disipler. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit. I det du døper dem I Faderens, Sønnen og den Hellige Ånds navn. One moment we have come in, love God. Et øyeblikk så har vi det. Kom inn og elsk Gud. Next minute, go out, touch people. Og neste øyeblikk det. Gå ut og berør mennesker. Here we're given the mission. Her blir vi gitt oppdraget. We're given a responsibility. Vi blir gitt et ansvar. Engage with people. Engasjer deg med mennesker. Get busy. Bli opptatt. Heidi challenged us this morning. Denne morgen så utfordrer Heidi oss. Love has to do, say something. Kjærlighet må gjøre, si noe. We have to see beyond ourselves. Vi må se utover oss selv. We're called to stretch. Vi kalt til å strekke. I always say one foot is called the neighbor, the other foot is called the nation, and God keeps stretching you. Jeg pleier å si at den ene foten kalt naboen, den andre kalt nasjonen, og Gud driver ut videre og strekker deg. How many know what I'm talking about? Hvor mange av dere kjenner det jeg snakker om? We have to love in the micro, we have to love in the macro. Vi trenger å elske på mikronivå og på makronivå. We have to love at home, we have to love away. Vi trenger å elske hjemme, vi trenger å elske ute. So say to your friend, stretch. Så si til vennen din, strekk. Stretch. Strekk. Works in Norwegian. Strekk. Yes. Strekk da. Come on, as women, we know all about stretch. Som kvinner så kjenner vi alltid det å strekke. We've got to work for the kingdom. Men vi må arbeide for kongeriket. And in these two statements. Og I disse to uttalelsene. We see the breadth. Så ser vi. The breadth, how wide, bredden, and how deep, og dybden, is the call of God on our lives. Guds kall over våre liv The great commandment, det største budet, be relational, vær relasjoner, be lovers, vær elskere. The great commission, det store oppdraget, be busy, vær opptatt, go work, gå ut og arbeid. So I want to ask you a question. Så jeg vil stille deg et spørsmål. Which is the most important? Hvilket viktigst? How do we hold these two intention and balance? Hvordan holder vi disse to hensiktene I en balanse? Well, I believe. Jeg tror. This is why gave us a great community. Derfor ga Gud oss et stort samfunn. Called church. Som ble kalt menigheten. Because it's in that wonderful gathering. For det den fantastiske samlingen. Of these networks of men and women and children. Og disse nettverkene av menn, kvinner og barn. Across cities, across nations. Over utover byer og utover nasjoner. That we have the privilege. Hvor vi har privilegiet. Of modeling the command to love. Og modellere denne oppdraget til liv. And the passion to go. Og lidenskapen om å gå. You see, church should be a happy house. Du ser at menighet skulle være et gledens hus. Where the mamas and papas live happily together. Hvor mammaen og pappaen lever sammen lykkelig. Which releases peace and joy. Som forløser fred og glede. It should be where we model both the great commandment and the great commission. Det skulle være det sted hvor vi modellerer både det største budet og det største oppdraget. But often a lot of friction in our church life is because of a misunderstanding of these two principles. Men ofte er det veldig mye friksjon I vårt menighetsliv som forårsaker disse misforståelser, disse to prinsippene. We have our personal preference. Vi har våre personlige preferanser. We're a family church. Vi en familiemenighet. We give high priority to relationships. Vi prioriterer relasjoner høyt. But then we can tend to become a clique. Men så har vi en tendens å bli en klikk.
We're totally unaware of new people. Vi fullstendig ignorerer nye mennesker fullstendig. We like it small and intimate. Vi liker det lite og intimt. We don't like strange people coming in. Vi liker at merkelige mennesker kommer inn. They might upset the status quo. De kan bare rote litt til på tilstanden. We like our routines. Vi liker våre rutiner. We like to know who's doing the children's work. Vi liker å vite hvem som gjør barnearbeidet. Church is about us and what I like in church. Menigheten handler om oss og hva jeg liker I menigheten. On the other hand, for den andre siden, this family church has great friendships. Så disse familiemedlemmer har en fantastisk vennskap. We feel known. Vi kjenner oss kjent. There's a security. Der en trygghet. People's needs are met. Menneskers behov blir møtt. There's strengths and weaknesses. Der styrker og svakheter. Family church. Familiemenigheter. Or we have missional church. Eller så har vi misjonsmenigheter. This is a busy house. Dette et travelt hus. Everyone has a job. Alle har en jobb. A task. En oppgave. A focus. Et fokusområde. We're identified by our role rather than who we are. Vi blir identifisert ut fra rollen vår, ikke hvem vi We tend to know people by their job. Oh, she's a children's worker, youth pastor. Og vi har en tendens til å vite hvem folkene ut fra hva de gjør. Hun barnearbeider, ungdomsarbeider. We know much more about their job than we know about them. Vi vet mye mer om deres jobb enn vi vet om de. Are they married? De gift? Not sure. Ikke How sikker. Many kids have they got? Hvor mange barn har de? There are always new people coming. Det alltid nye mennesker som kommer. People can be in real crisis. Mennesker kan være virkelig krise. But we haven't got time to find your story. Men vi har ikke tid til å finne ut hva som din historie. The great thing is, det store bra there's new people. Det nye mennesker. They're finding Jesus. Som finner Jesus. They're getting baptized. De blir døpt. They're on a journey. De på en reise. It's fantastic. Det fantastisk. It has weaknesses. Det har svakheter. It has strengths. Det har styrker. So which is right? Så hvilken rett? Both and. Både og. You see, God is saying, "Come on, Norway." For Gud sier, kom igjen, Norge. Come on, Norway. Kom igjen, Norge. I want to raise up a bride. Jeg vil reise opp en brud. That's strong. Som sterk. That has dignity. Som har verdighet. Who is a great lover. Som en fantastisk elsker. But knows how to cross the oceans. Men også som vet hvordan skal krysse havet. And cross the streets. Og også krysse gata. God wants to build a happy house. Gud ønsker å bygge et gledens hus. Where we've learned both to be a family house. Hvor vi har lært både å være et familiehus. With a strong missional purpose. Med en sterk misjonshensikt. The bride. Bruden. Overwhelmed. Overvelder. By her beauty. Vi overvelder hos sin skjønnhet. Gordon and I live in Oxford. Gordon og jeg bor I Oxford. We've been part of a student church for over 6 years. Og nå I 6 år så har vi vært del av en studentmenighet. And during that 6 years, og I løpet av disse 6 årene, my husband and I did 80 weddings. Så har mannen min og meg gjort 80 bryllup. You fall in love. Du blir forelsket. And get married. Og så gifter du deg. In Oxford. I Oxford. And the interesting thing I learned about brides was this. Og det interessante som jeg har lært om bruder dette. They're always beautiful. De alltid nydelige. And they always carry a strength. Og de bærer alltid en styrke. And a dignity. Og en verdighet. Christian saint. Christian saint. Let the bride arise. La bruden reise seg. Norway. Norge. Let the bride arise. La bruden reise seg. Let a happy house. La vårt gledens hus. Arise. Reise seg. Over the years, I've had the privilege of watching the women's network grow. I årenes løp har jeg privilegiet å se kvinnenettverk vokse. I think the first meeting I went with Ellen was about 60 to 90 ladies. Jeg tror på det første møtet jeg dro på med, var det cirka 60 til 80 kvinner. And we were in like scout huts near the sea, the ocean. Vi var på noen sånne nesten speiderhytter ut med havet. But Jesus was there. Men Jesus var der. Then I remember we moved to Vennesla. Så husker jeg at vi flyttet til Vennesla. And it was like, oh, this is big. Og det var sånn, å, dette stort. I don't think we want to look at the balcony. Jeg tror ikke vi vil se opp på balkongen. And we filled the downstairs about 3/4. Så fylte vi det nedre området cirka 3/4. A couple of years later. Et par år senere. You are hanging off the balcony. Så hang ut over balkongene. You are crammed in there. Det var bare dyttet inn der.
And now here. Og nå vi her. I remember the first time I walked in with Ellen. Jeg husker første gang jeg gikk inn med Ellen. She took my hand and I took hers. Så tok hun meg I hånda, jeg tok henne. We went, whoa. Så sa vi, whoa. This is big. Dette stort. And now it seems small. Og nå virker det helt fullt. Isn't that fantastic? Ikke det fantastisk? But I remember a conference in Venice. Men jeg husker en konferanse I Venice. When Jesus took us as individual women. Når Jesus tok oss som individuelle kvinner. And he ministered very deeply to the identity of each of his precious. Og han tjenestegjorde veldig dypt på identiteten til alle sine dyrebare jenter. I remember that Ellen had taken great courage to hire beautiful crowns worn by princesses. Jeg husker at Ellen hadde leid inn og fått lånt inn nydelige kroner. They were insured for thousands. De var forsikret for tusen for beregnet på prinsesser. There was nothing plastic about them. Det var ikke noe plastikk på dem. We were terrified we were going to drop them. Vi var redde skrekslagne for at vi ville miste dem. And as those crowns, og det disse kronene, were placed on heads of women, ble satt på hodene til kvinner. God did dramatic work. Så gjorde Gud et dramatisk arbeid. Who was there that day? Give me a Hvem var der den kvelden? Do you remember that? Husker dere det? Yeah. But now, men nå, today, I dag, tonight, I kveld, God saying, step up a level. Så sier Gud, ta steg opp et nivå. I don't just want to put a crown on your head. Jeg vil ikke bare sette en krone på ditt hode. As an individual. Som et individ. I now want to crown the women of Norway to be a bride. Men nå vil jeg krone Norges kvinner til å bli en brud. I want to step you up a level. Jeg vil bare ta løfte dere opp et nivå. It's time for you precious girls to rise with the men and show Jesus to the nations. Det tid for dere dyrbare jenter å reise dere opp og komme sammen med mennene og vise Jesus til nasjonen. He wants to heal the brokenness of his church, his house. Han vil helbrede sønderknustheten I sitt hjerte, I sin menighet. It's time to build him a beautiful house. Tiden for å bygge han et nydelig hus. When my children were young, da mine barn var unge, we were working with Reinhard Bonke. Da jobbet vi sammen med Reinhard Bonke. And we moved house about every 6 to 9 months. Og cirka hver sjette til niende måned så bytta vi hus. And my children never knew what their address was going to be. Og barna mine visste ikke helt hva adressen de sine ville være. But I devised a way of just making home wherever we went. Men jeg hadde funnet en måte å bare lage hjem uansett hvor vi var. I would just pick up some cushions and bedspreads and they were the same wherever we were. Jeg hadde bare tatt noen puter og noen sengetrekk og så ville de være de samme uansett hvor vi gikk. A woman came to my daughter. Så var det en kvinne som kom til datteren min. Nicola. Nicola. Isn't it hard? Det ikke vanskelig? You never have a house. Du har aldri et hus. You never have a home. Du har aldri et hjem. You're always moving. Du flytter hele tiden. Isn't it difficult? Ikke det veldig vanskelig? I'll never forget what Nicola said. Jeg vil aldri glemme det Nicola svarte. Because as a mom, I was hovering just to protect her. For som en mor så bare våket jeg for å beskytte henne. She was only 7. Hun var bare 7. But she didn't need my help. Men hun trengte ikke min hjelp. She turned to this lady. Hun ventet til denne dama. She said, sorry, you don't understand. Hun sa, unnskyld, men du forstår ikke. I've already got a home. Jeg har allerede et hjem. We just keep looking for a house to put it in. Vi bare holder på å lete etter et hjem, et hus å sette det inn I. Come on, Norway. We've got a home. Kom igjen, Norge, vi har et hjem. We've got a heavenly place. Vi har et himmelsk sted. But God is asking you, precious mamas. Men Gud spør deg, dyrebare mødre. Start looking for a house. Begynn å lete etter et hus. To build the home of Jesus. Hvor du kan bygge Jesus sitt hjem. Norway needs Jesus. Norge trenger Jesus. It's time. Tiden inne. What you wear. Det du har på deg. How you speak. Hvordan du taler. Your color schemes. Dine fargevalg. Your music. Din musikk. All the unique things about you as Norwegians and Scandinavians. Alt det unike ved deg som norsk eller skandinavisk. It builds the house. Det bygger huset. To make a home for Jesus in this nation. For å gjøre et hjem for Jesus I denne nasjonen. Yours will look different than a British or a Mozambican home. Deres hjem ser annerledes ut enn et britisk hjem, et hjem I Mosambik. But Jesus is going to love it. Men Jesus vil elske det. Proverbs 24 verses 3 and 4 says this. Ordspråkene 24 vers 3 og 4 sier dette.
By wisdom a house is built. Med visdom blir huset bygd. And through understanding it is established. Og ved forståelse blir det grunnfestet. Through knowledge. Og ved kunnskap. Its rooms are filled. Så blir rommene fylt. With rare. Med sjeldne. And beautiful treasures. Og vakre skatter. Come on, mamas and papas. Kom igjen, mammaer, pappaer. Decorate this house. Dekorer dette huset. Make a home for Jesus. La et hjem for Jesus. Provide him a dwelling place in this land. Gi han sørg for han et sted han kan bo I dette landet. Fill it with rare. Fyll det med sjeldne. Unique. Unike. Distinctive. Utvalgte. Norwegian treasure. Norske skatter. Isaiah 45 verse 3 says this. Jesaja 45:3 sier dette. And I will give you the treasures of darkness. Jeg vil gi deg skattene I mørket. Riches stored in secret places. Rikdommer som gjemt på hemmelige steder. So that you will know. Så at du skal vite. I am the Lord. Jeg Herren. The God of Israel. Israels Gud. I'm calling. Jeg kaller. Come. Kom. Each one by name. Hver enkelt ved navn. You see, I've discovered that treasure doesn't always look like treasure. Jeg har oppdaget det at skatt ikke alltid ser ut som skatt. You see, that treasure is hidden in darkness. Du ser at skatten kan være gjemt I mørket. It takes an expert eye to see a diamond. Det tar et ekspertøye for å se en diamant. Because when it's in the ground, it looks a mess. For når den I jorda, så ser den ut som bare litt skrap. And God wants to open your eyes. Og Gud ønsker å åpne dine øyne. Because he's promising. For at han lover. I can fill the house. Jeg kan fylle huset. With rare and beautiful treasures. Med sjeldne og vakre skatter. I believe what Helen prayed was really prophetic. Jeg tror det Helen ba var veldig profetisk. Get ready. Gjør deg klar. Harvest time. Høsttid. Many people are hungry for Jesus. Mange mennesker sultne etter Jesus. At the moment they might not look that beautiful. For øyeblikket ser de kanskje ikke så vakre ut. They're covered in a bit of poo and mud. De kanskje dekt med litt skitt og møkk. But Jesus is wonderful at cleaning you up. Men Jesus han bare helt fantastisk til å vaske og rense. And setting you in your perfect setting. Og setter deg I den perfekte situasjon. So that you can look like Jesus. Så du kan se ut som Jesus. It's time for a healed and glorious bride. Tid inne for en helbredet og herliggjort brud. If there's one thing I want to infect you with tonight. Det en ting jeg ønsker å infisere deg med I kveld. I unashamedly want to put a heavenly virus inside of you. Uten skam så ønsker jeg å legge et himmelsk virus inn I deg. I want you to become infectious for the house of Jesus in our nations at this time. Jeg vil du skal være smittebærer for Guds hus I vår nasjon I denne tida. God called us. Gud kalte oss. To love him. Til å elske han. And love our world. Og elske vår verden. To be stretched out. Til å bli strekt ut. And to build a house for him on earth that he can take to heaven. Bygge et hus for han her på jord som han kan ta opp til himmelen. Unfortunately, dessverre, church has become a difficult word for us sometimes. Så har menighet eller kanskje kirke blitt et vanskelig ord for oss noen ganger. It's a bit like in England we have Marmite. We have a spread which we call Marmite. And people either love it or hate it. I England så har de et pålegg som de har på brød som heter Marmite, som folk enten elsker eller hater, og det forferdelig. There is no in between. Det ikke noe midt mellom. And we can be a bit like that with church. Og så kan vi være litt når det gjelder menighet. Oh, I go to church. Jeg går til menigheten. And they go beep beep beep. Og så kan de say it now. Oh, jeg kan ikke si det sånn, ja. Or they say wow. Og så sier de, eller sier de wow. And that's just Christians. Og det bare de kristne. Tonight. I kveld. God wants to give you a glimpse. Ønsker Gud å gi deg et glimt of the bride of Norway. Av bruden I Norge. What is this arising? Hva det som reiser seg opp? Strong, sterk, full of dignity. Full av verdighet.
with eyes of incredible love. Med øyne som fylt av en enorm kjærlighet. Feet of incredible compassion. Føtter som har en enorm medlidenhet. Ready to run. Som klar til å løpe. To make Jesus look good. For at Jesus skal se godt ut. How are we going to be healed and glorious? Hvordan skal vi bli helbredet og herliggjort? Number one. Nummer en. We need to decide to belong. Vi trenger å bestemme oss for å høre til. Tonight Jesus is calling you. I kveld kaller Jesus deg. Be 100% given. Vær 100% overgitt. Decide to trust again. Velg å stole på igjen. 1 Peter chapter 2 says this. 1. Peter 2 sier dette. As you come to him. I det du kommer til han. The living stone. Den levende stein. He was rejected by man. Han ble avvist av mennesker. But chosen by God. Men utvalgt av Gud. You also like living stones. Så skal dere også som levende steiner. Are being built into a spiritual house. Så skal dere også bli bygd inn og være et åndelig hus. Both Ellen and Heidi touched loneliness. Både Elin og Heidi har berørt dette med ensomhet. Depression. Depression. You see, when we get isolated. Du ser, når vi blir isolert. We get overwhelmed. Så blir vi overveldet. You weren't created to be alone. Du var ikke skapt for å være alene. God saw Adam was alone. Gud så at Adam var alene. He goes, uh-oh. Han går, uh-oh. That is seriously not good. Alvorlig talt, det ikke bra. Men aren't meant to be alone. Det ikke meningen at menn skal være alene. Women aren't meant to be alone. Kvinner ikke skapt for å være alene. We need to be built in. Vi trenger å være bygget inn. Connected. Ha forbindelsen. We need to trust. Vi trenger å stole på. We need to love. Vi trenger å elske. We need to love God. Vi trenger å elske Gud. And love people. Og elske mennesker. This healed bride. Denne helbredet bruden. Knows how to love. Vet hvordan hun skal elske. How to be part of a family. Hvordan hun skal være en del av en familie. Number two, this healed and glorious bride. Nummer to, denne helbredet og herliggjorte bruden. Is captivated. Helt oppslukt. 100% engaged. 100% engasjert. Able to see Jesus. I stand til å se Jesus. But. Forbilde. And see his face. Og se hans ansikt. I believe. Jeg tror. God wants the mystery of church to excite you again. At Gud vil at mysteriet som menigheten er skal begeistre deg på ny. You see in Norway and in Britain. Du ser i Norge og i Storbritannia. We've grown up with churches on every street. Så har vi vokst opp med gater på kirker hver gate. And the familiarity obscures our true vision. Og det at vi er så familiære med dette, det tildekker vårt syn. Don't grow familiar with precious things. Ikke bli så familiær med dyrebare ting. Don't become cynical. Ikke bli kynisk. A spectator. En tilskuer. I'll sit this out. Jeg skal bare sjekke dette. What do I think of her? Hva synes jeg om hun? Don't like this. Liker ikke dette. We become the greatest critic gallery. Vi blir det største mengden av kritikere. No, be captivated. Nei, bli oppslukt. With the privilege. Med det privilegiet. Of coming together. Av det å komme sammen. Skulder til skulder. Shoulder to shoulder. To make Jesus look good. For at Jesus skal se bra ut. Can you see it? Kan du se det? Ephesians 2. Efeserne 2. In him. I ham. The whole building. Så hele bygningen. Is joined together. Sveiser sammen. And it rises up. Og den reiser seg opp. A holy temple in God. Som et hellig tempel i Gud. And in him. Og i ham. You. Du. And you. Og du. And you. Og du. And you. Og du. And you. Og du. And even you. Og til og med du. Are being built together. Blir bygd sammen. To become that dwelling place. For å bli det stedet hvor Gud kommer og slår seg ned. Where God can live. Der Gud kan bo. Come on. Kom igjen.
Let's make a place. Kom igjen, la oss lave dette stedet. Hvor Gud kan bo. We can visit Europe. Hvor han kan besøke Europa. We can touch our continent. Hvor det berører vårt kontinent. We can break through. Hvor vi får et gjennombrud. All the depression. Av depresjonen. All the suicide. Over depresjon, over selvmord. All the cancer. Over kreft. All the curses. Over forbannelser. It's time. Tiden inne. Healed. Helbreda. Oh, glorious bride. Og herliggjort brud. That builds a house. Som bygger huset. Where Jesus can make his dwelling place. Hvor Jesus kan ha sitt sted hvor han bor. We've got to belong. Vi trenger å høre til. We've got to be captivated. Vi trenger å bli oppslukt. Finally, number three, we've got to get healed. Og nummer tre, vi trenger å bli helbreda. Let the weak say. La den svake si. I'm strong. Jeg sterk. How many of you have been hurt by church or in church? Hvor mange dere blitt såret av menighet eller I menigheten? Give me a wave. Ta vink litt til meg. I want to say, even if it's been a painful place. Jeg vil si selv om det har vært et smertefullt sted. It doesn't give you an excuse to walk. Så gir ikke det en unnskyldning til å gå ut. We have to be brave. Vi må være modige. We have to walk in. Vi trenger å gå inn. On March the 21st, 1981. 21. mars 1981. I stood in front of a church. Så sto jeg framfor en menighet. And I took Gordon to be my husband. Og jeg sa til Gordon at han skulle være min ektemann. I had fallen passionately in love with a British army officer. Jeg var lidenskapelig forelsket I en britisk offiser. His dream wife was a blonde, blue-eyed Norwegian skier. Hans drømmekone var en blond, blå-øyd norsk dame som gikk på ski eller skier. He must have done something bad because he got me. Han må ha gjort noe skikkelig ille for han fikk meg. Dark-haired, brown-eyed, not Norwegian, hate skiing. Mørkt hår, brune øyne, ikke norsk, og jeg hater å gå på ski. But I stood. Men jeg sto. I said, I take you. Og sa, jeg tar deg. Gordon, Crawford, Fitzgerald, Hickson. Gordon, Crawford, Fitzgerald, Hickson. To be mine. Til å være min. I fell in love with him. Jeg ble forelsket I han. And then I sort of looked out. Og så så jeg litt ut. And I saw members of the family I had never seen before. Og så så jeg familiemedlemmer som jeg aldri hadde sett før. And there were seriously some very strange people. Og jeg skal være ærlig, det var noen skikkelig merkelige mennesker til stede. There was an old auntie with a pipe and she was trying to smoke it in the church. Det var en gammel tante med pipe som prøvde å røyke I kirka. And the ushers kept saying, no, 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 just wait, please. Oh, de som I kirketjenere sa det sånn, nei, vær så snill, ikke nå, ikke nå. And she was one of the more healthy looking ones. Og hun var de som så bedre ut. And I just kept thinking, no, I'm becoming Rachel Hickson for you, not for them. Og jeg bare holdt tanken min på at jeg blir Rachel Hickson for deg, ikke for de. But the fascinating thing is this. Men det fascinerende dette her. I fell in love. With the Hickson family. Jeg har blitt forelsket I Hickson-familien. You see, we fall in love with Jesus. Du ser, vi blir forelsket I Jesus. And the church is always going to have its wonder people who are our challenge. Og menighet vil aldri ha sine wonder? Strange people. Sine merkelige mennesker som vår utfordring. But let's keep the main thing, the main thing. Men la oss gjøre sånn at hovedtingen hovedtingen. It's about Jesus. Det handler om Jesus. It's about Jesus. Det handler om Jesus. And Jesus' heart is so much bigger than mine. Og Jesus' hjerte så mye større enn mitt hjerte. And he can love them all, but I still pick and choose a little bit. Men han kan vel elske alle sammen, men jeg velger ut noen fortsatt litt sånn. And then he teaches you stretch. Og så lærer han deg strekk. Stretch. Strekk. Stretch. Strekk. It's hurting. Det vondt. Grow up, stretch. Vokse opp, strekk. Don't want to. Vil ikke. Shut up, Rachel, stretch. Be still, Rachel, strekk. It's good for you. Det bra for deg. No, it isn't. Yes, Nei, it is, jo, Rachel. Det.
Skikkelig. Stretch. Strekk. And so in the nicest possible way. Så på den finest mulige måte. Grow up. Så vokse opp. It's time to stretch. Tiden er for å strekke seg. Proverbs 4:23 says this. Ordspråkene 4:23 sier dette. Above all else. Framfor alt annet. Guard your heart. Så vokt ditt hjerte. It's where life flows from. For det livet flyter ut fra det. Be healed. Bli helbredet. I believe God wants a cry to come up out of Norway. Jeg vil at Gud, jeg tror Gud at et rop skal komme ut av Norge. I love his church. Jeg elsker hans menighet. I love his church. Jeg elsker hans menighet. And we recognize the power of gathering. Og så anerkjenner vi og gjenkjenner kraften I å samles. In Matthew Jesus says. I Matteus sier Jesus. He who is not with me. Den som ikke med meg. Is against me. Mot meg. And he who doesn't gather. Og den som ikke samler. Scatters. Han sprer. Heidi spoke about being a hugger. Heidi snakket om å være en klemmer. You see, it's inclusive. Du ser, det inkluderende. Come on, let's hug. Kom, la oss klemme. Gather. La oss samle. I believe in our culture. Jeg tror at I vår kultur. There is an incredible temptation to be alone. Så det en utrolig stor utfordring å prøve seg på å være alene, en fristelse. Especially if you're under about 40, 35. Selv om du under cirka 40 eller 35. Oh, I do church on the internet. Men jeg tar internettmenigheten. Great. Bra. But who really knows who you are? Men hvem kjenner egentlig hvem du You see, we're called to gather. Du ser, vi kalt til å samles. We're told to love one another. Vi kalt til å elske hverandre. We're taught to know and be known. Vi kalt til å kjenne og være kjent. It's the end of cafeteria Christianity. Det slutten på kafeteriakristenhet. Where I pick up my little tray. For jeg tar mitt lille brett. I like this, don't like that. Jeg liker det, ikke det. And we just eat what we want. Og så spiser vi bare det vi vil ha. You see, family is about eating what's good for you. Familie handler om å spise det som bra for deg. And God says, come on. Og Gud sier, kom igjen. Grow up. Voks opp. Love the house. Elsk huset. Hebrews 10 says, "Don't stop meeting together." Hebreerne 10 sier, ikke hold opp å samles som. It's the new craze, the new habit. Det den nye vanen. But you have a purpose of coming together. Men de har en hensikt med å komme sammen. You're meant to encourage one another. Det mener, jeg skal oppmuntre hverandre. You meant to say, "Hey, Susanna, you look fantastic." Det bra som mener, sier, Rachel, du ser skikkelig godt ut. How's your ministry going? Hvordan går med din tjeneste? What's God doing in Poland? Hva Gud gjør I Why are you getting stuck? Hvilket område står du fast I? What's Jesus saying to you? Hva sier Jesus til deg? Susanna? Rachel? I'm finding it hard. Jeg synes det vanskelig. Really be missing Nicola. Jeg savner skikkelig Nicola. My mama heart. Mamma hjertet mitt. So wants to be in Australia. Det vil si han være I Australia. Can you encourage me? Kan du oppmuntre meg? Can you help me? Kan du hjelpe meg? Because I've just found it hard. For jeg finner det vanskelig. That's church. Det menighet. It's not, hey, I'm fine. Det ikke sånn, hey, jeg har det bra. You're fine. Alt greit. We're all fine. Alt skikkelig greit. We're all liars. Ja, vi alle løgnere. Because actually we just found a lump. For akkurat så var det sånn at vi faktisk fant en klump. And on Wednesday we're going to the hospital. Og til onsdag så drar vi til sykehuset. But I'm fine. Men jeg har det bra. You're fine. Og du har det bra. We're all fine. Alle sammen har det helt greit. Oh, please, let's grow up. Vær så snill, la oss vokse opp. It's time to be healed. Tiden inne for å bli helbredet. It's time to give dignity. Tiden inne for å gi verdighet. And strength. Og styrke. In our church relationships. I relasjonen, I menigheten. And I believe. Og jeg tror. The women's network. At kvinner I nettverk. The men's network. Menn I nettverk. The churches across this nation. Menigheten over hele denne nasjonen. That's God's challenge. Det Guds utfordring. Will you love me? Vil han elske meg? Will you love me? Vil han elske meg? Will you go for me? Vil han gå for meg? Will you love me? Vil han elske meg? Will you go for me? Vil han gå for meg? Will people matter? Vil mennesker ha betydning? And will you go for people? Og vil du gå for mennesker?
I believe God wants to take shame off the church. Jeg tror Gud vil ta skam av menigheten. Come on, I believe God wants to take shame off the church. Jeg tror Gud tar skammen bort fra menigheten. May this bride grow in strength and dignity. Må hans brud vokse i styrke og verdighet. Come on, Norway. Kom igjen, Norge. Come on, England. Kom igjen, England. Come on, Europe. Kom igjen, Europa. It's time for the church to arise. Tiden er for at menigheten reiser seg opp. And to make Jesus look good. Og gjør at Jesus ser bra ut. To lift up his name. Og la dem kjenne hans navn. We're going to come and pray in just a moment. Om et øyeblikk så skal vi be. And as we come to pray, men vi kommer for å be, I believe God wants to do two things in our lives. Så tror Gud vil gjøre to ting I våre liv. Number one. Nummer en. Oh, he wants to irritate you with a love for Jesus. Og han vil bare irritere deg med en kjærlighet. If the love for Jesus is not in the right place in your life right now, hvis kjærligheten til Jesus ikke på rett sted I ditt liv akkurat nå, this is your moment. Så dette ditt øyeblikk. If you've been listening on the TV, hvis du har hørt på TV, if you've been listening in this hall, hvis du har hørt I dette rommet, and you said, well, it's a long time since I went to church. Og du sier, vel, det ganske lenge siden jeg gikk I menigheten. Oh, I don't like church. Jeg liker ikke menigheten. That is not the most important thing right now. Så ikke det faktisk aller viktigste nå. What about Jesus? Hva med Jesus? I stood in front of Gordon. Jeg sto foran Gordon. And I gave him my life. Og jeg ga han livet mitt. We stand before Jesus. Vi står framfor Jesus. And we need to give Jesus our life. Og vi trenger å gi vårt liv til Jesus. We need to let go of all our agendas. Vi trenger å slippe på vår egen agenda. And we need to decide. Og vi trenger å bestemme. First, I'm a Jesus person. Så jeg en Jesus person. Then, så I become a family person. Blir jeg en familieperson. And I join the family. Og jeg blir en del av familien. Where is Jesus in your world? Hvor Jesus I din verden? Right now. Akkurat nå. Don't believe the devil. Ikke tro djevelen. Even when he's telling the truth. Selv når han forteller sannheten. Listen to me. Hør på meg. Don't believe the devil. Ikke tro på djevelen. Even when he's telling the truth. Selv når han sier sannheten. The devil knows the truth. Djevelen kjenner sannheten. And he can manipulate it. Og han kan manipulere den. And use it. Og bruke den. To shame you. For å kjøre skam på deg. To isolate you. For å isolere deg. No. Nei. This is your Jesus moment. Dette ditt Jesus øyeblikk. And Jesus loves you. Og Jesus elsker deg. Jesus could save you. Jesus kan frelse deg. He can build you. Han kan bygge deg. Put you in a family. Sette deg I en familie. Break depression. Bryte depresjon. Lift up your head. Løft opp ditt hode. First you need to come to Jesus. Men først trenger du å komme til Jesus. And then secondly, og så for det andre, we're going to come, så skal vi komme, and we're going to ask Jesus, og vi skal spørre Jesus, to heal our love, om å helbrede vår kjærlighet, for his bride, for hans brud. Many of us have been hurt, mange av oss har blitt såret, but will you let go, men vil du gi slipp, and let God, og la Gud, awaken in you, vekke opp I deg, a love for him, en kjærlighet til han. A love for his family. En kjærlighet til hans familie. And a love for the world. Og en kjærlighet for verden. Why don't you stand with me? Vær så snill og stå sammen med meg. Oh, we love you, Jesus. Vi elsker deg, Jesus. Oh, we love you, Jesus. Vi elsker deg, Jesus. There's no one like you. Det ingen som deg. Musicians, you can come and just stand with me for a while. Musikere, dere kan komme og stå her sammen med meg en stund. But as you stand, men I det du står, first of all, så først og fremst, I want to give an opportunity, så vil jeg gi en mulighet, to those of you, til de av dere, who know you need to put Jesus in the right place in your life, som vet at du trenger å få Jesus på rett plass I ditt liv. You might say, Rachel, this is huge. How can I? What do you want me to do? Du kan si, Rachel, dette en stor ting. Hva vil du? Jeg skal gjøre. I want you to be brave. Jeg vil at du skal være modig. You can turn to the friend next to you. Du kan vende til den venn som står ved siden av deg. But if you're in this hall right now, hvis du I denne rommet akkurat nå, and you know, og du vet,
I need to put Jesus. Jeg trenger å få Jesus. In the right place in my life. På rett sted I mitt liv. Then I want to invite you. Da vil jeg invitere deg. Come down to the front. Kom ned foran. If you're watching by the TV. Hvis du ser på TV. Right where you are. Og akkurat der hvor du Just decide. Så bestem deg for. I need God in my life. Jeg trenger Gud I mitt liv. I've been trying for so long. Jeg har prøvd så lenge. I've made too many messes. Jeg har gjort alt for mye, rotet det til. But tonight. Men I kveld. I want to change. Så vil jeg forandre det. Just come wherever you are. Så kom der hvor du Just come down the front. Kom der foran. Just come and stand here. Kom og stå her. You know. Du vet. I need to reverse some curses. Jeg trenger å snu rundt på noen forbannelser. Keep it very soft. You just come to Jesus. Så kom til Jesus. Just come. Kom. No one else could help you. Ingen andre kan hjelpe deg. You come to Jesus. Men kom til Jesus. Yeah. And he makes you cry. Det får deg til å gråte. He does make you cry. Because he's so amazing. Han får så gråte for han så He's so amazing. Fantastisk. Han så Look into fantastisk. That face. How he loves you. Han elsker deg. How he loves Han elsker deg. It's okay. Det helt I orden. Oh, let your heart call to him. La ditt hjerte rope ut og gråte ut til han. Cry to him. Gråt til han. Oh, Jesus. Jesus. I'm sorry. Jeg lei meg. I haven't had you in the right place in my life. Jeg har ikke hatt deg på rett sted I mitt liv. But right now. Men akkurat nå. Right now. Akkurat nå. I'm asking you to come. Så ber jeg deg om å komme. Just let her have a moment with Jesus. Bare et Jesus øyeblikk. Oh, let Jesus touch her life. Ja, da vi tilbake her oppe igjen, Kristina, og håper dere har hatt en flott møte med Rachel Hickson, og fått noe å tenke på igjen og tygge på. Fantastisk, Inge. Ja. Sånn utmanende kveld, overlåtelse, engasjement, og var helt fullt opprettet. Det så Jesus kommer snart, og vi behøver være redo. Det siste han sa innan han gikk til himmelen, att gå ut I hela världen. Ja. Så det är egentligen det det handlar om, eller hur? Det är det alltså. Jag tänkte på jag hade en sån indisk predikant på besök som heter C.P. Thomas och han sa att det kristet skulle vara de mest lyckliga människor I hela världen och det sa Heidi Baker igår kväll och jag tänkte på det att egentligen så borde vi skamma oss när vi klager för vi har fått allt. I ham så har vi allt. Ja, vi har ju allt hopp, vi har allt. Men alt tilgjengelig, vi må jo bare ta det ut, vet du. Så det på tide å bare reise seg. Ja, men vi må slåss litt da, vi får det ikke liksom rekene på en fjær. Vi må liksom kjempe for det, fordi vi må ta det. Ja, men det står at de som river inn til himmelen ikke skal ta det med makt. Så. Det skal vi gjøre. Ja, så nå bare tar vi det med makt, dere. Ja, men vi skal til Israel, og det liker du og jeg. Det gjør vi, absolutt. Ja. Så vi håper jo neste år at det blir veldig mange som skal til Israel, men nå det kvinner I nettverk, de drar også til Israel, og vi skal få se hva de arbeidet de gjør der. Kvinner I nettverk driver også et stort misjonsarbeid, og et av stedene de driver misjon, det I Israel. Og her står jeg med kontaktpersonen for arbeidet I Israel, Mette Westberg Sørensen. Hva gjør kvinner I nettverk I Israel? Ja, vi der nede for å oppmuntre kvinner, og det kjenner vi spesielt nå I høst, så fikk vi det. Vi var der nede på en kvinnekonferanse, ble invitert ned av en arabisk kristen kvinne som heter Rania, og var her på besøk I fjor. Og vi kjente bare en veldig brann for å ned til Israel og være med og velsigne både messianske jøder og kristne arabiske, og da spesielt kvinner, fordi vi et kvinnearbeid. Og vi har fått en kontaktperson, både blant de messianske jødene, han står, av sikkerhetsmessige grunner så kan jeg ikke si navnet, men han står veldig på I forhold til etiopiske jøder som kommet til Israel, og der det med fattigdom, og vi støtter han,
både penger og bønn og være med å besøke. Det han ønsker, det er å ta mennesker med ned til å se oss som vi har det, se oss som vi lever, og sånn at de kan kjenne at de får et hjerte for land og folk. Og det har vi kjent som et kall, at vi skal ta med mennesker ned til å være med og velsigne og være en del av det arbeid som de driver. Også de arabiske kristne var vi med på en konferanse nå med lederskapet Kvinner i nettverk og litt av forkynnerne. Og det var bare så ufattelig godt å kjenne den enheten som var mellom oss nordiske og de arabiske og jødiske kristne der nede. Så når du har Jesus i hjertet, sant, så er det en enhet som var helt fantastisk. Altså det var første gang de hadde kvinnekonferanse, men vi følte bare det var som å se vår manual på hvordan vi skulle på en måte oppføre oss som forbedere. Og det var bare sånn et utrolig hjerte for Jesus, det å få mer av Jesus, det å lengte etter å bli fylt av Jesus og det han har. Og ikke minst den nøkkelrollen som vi tror de kristne har i Israel. Ja, hvorfor nettopp Israel? Det er klart at når vi som kristne, ja, i hvert fall jeg opplevd personlig, at Jesus har lagt en kjærlighet i hjertet mitt til det jødiske folk, noe som er sånn ekstraordinært, for det er ikke noe vi på en måte, for de gjør jo ikke alt rett, ikke sant, de gjør masse feil, men livet setter en kjærlighet til å velsigne og elske det jødiske folk. Men når vi var der nede, så opplevde vi jo, når vi var sammen med de arabiske kristne, at Gud la en utrolig kjærlighet ned i oss for de arabiske kristne, som står, de er på en måte litt ustøtt av sitt eget folk, og så er det ikke helt stuerent blant de jødene heller, sant? Men har det vært kvinnelige konferanser der tidligere, eller var det noe nytt i Israel, følte dere? Ja, det var første gang det var en kvinnekonferanse for arabiske kvinner også i Jerusalem. De har hatt små sånn, bare sånn samlinger og sånn, men en konferanse der det ble invitert til på den måten, det var første gang, som de arrangerer selv. Det er noe med det at mange kommer ned til Israel og arrangerer store konferanser, det var under Løvhyttefesten dette, og de kommer jo ned, og amerikanere og nordmenn og svensker, alle kommer ned og arrangerer en konferanse for seg selv. Men her arrangerte de noe selv. Altså det var de kristne der nede som arrangerte. Og det var jødiske, messianske jøder som var med i lovsangen der, og det var så fantastisk å oppleve. Så der kjente vi bare at Gud kalte oss enda mer til å være med dem og reise rundt til de forskjellige menighetene når vi kommer ned, og tar med og var med og velsigne dem, altså oppmuntre dem til å stå på i det, for det er en kamp der nede, sant? Og nå skal dere ned igjen, eller? Vi er invitert ned på en lederkonferanse som skal være der i, det blir bare en ledergruppe som reiser ned i februar, men til neste år så ønsker vi å invitere folk ned på den kvinnekonferansen som skal være i september, og ta med en gjeng ned. Vi skal få lov til å være litt turister også, men vi skal først og fremst være medkristne som er med og heier på de der nede. Ja, hej igen. Då har jag Kvinnor i nätverks ledare i Sverige med mig, Eva Marklund. Välkommen, Eva. Tack ska du ha. Ja. Vem är Eva Marklund? Oj, ja, det är svårt att berätta, men nej, men jag är en jag har ju jobbat med min man i många många år i Sverige. Vi har rest mycket och predikat i Sverige. Vi har jobbat med församlingsarbete i många många år. Jag har också haft en annan profession, men så jag har ju växt upp i församlingen, levt med församlingsarbete i många många år och också haft ett stort hjärta för kvinnor under lång tid. Mm. Ja, faktiskt så att jag hade ett ord ifrån en kvinna som talade till mig när jag inte hade någon tanke på det här som jag är nu. Där jag bara fick ett ord att du ska bli ledare för kvinnor. Och det där kunde jag inte ta in då riktigt, men Gud påminner mig om det att ja, nu är tiden inne, så det känns oerhört spännande och samtidigt oerhört ansvarsfullt. Mm. Att ta det här uppdraget. Jag förstår. Ja. Hur kom det sig att du blev engagerad i Kvinnor i nätverk? Ja, jag blev smittad.
jag träffade faktiskt några kvinnor, några vänner till mig som hade varit på konferensen och berättade då om den här fantastiska platsen och Jesus kärleken. Så jag blev involverad i Kvinnor i nätverket Sverige när jag faktiskt hade varit här på konferens. Jag kom in i arbetet och vi har gjort några konferenser i Sverige. Men nu är det här min andra konferens och jag känner att man behöver hit för att riktigt uppfatta vad det är Kvinnor i nätverks DNA. Jag förstår. Kan du inte berätta lite mer hur är läget i Sverige och vad händer framöver? Ja, vi har ju ett fantastiskt fint nätverk som vi har byggt upp då. Mm. Vi har ganska mycket kontakter som har varit på våra konferenser som vi ju fortsatt håller kontakt med då. Men nu kommer arbetet att bedrivas mera ifrån, man säger, min hemplats. Vi har kvinnosamlingar, vi kommer att ha en nu i höst. Där vi kanske, som blir lite som en ny, ja, en start för det som sker runt omkring mig nu då, eftersom styrelsen har förändrats något och att ansvaret har hamnat på mig då. Mm. Det sker en hel del, det sker i det nära, men det sker också en del utöver Sverige. Wow. I många kvinnor, så det är fantastiskt att se också de kvinnorna som kom på de konferenserna som vi har haft, att det väcker upp alltså en längtan efter att få mötas och att få mötas kvinnor och samtala och vara inför i Guds närvaro. Det är ett stort behov i Sverige. Det var så spännande. Det känns som en, vad ska jag säga, det är som en brand i hjärtat och jag känner att nu vill jag hem. Ja, så härligt. Ja. Har du något speciellt du skulle vilja hälsa till tittarna? Till tittarna? I Sverige? Eller något som du har speciellt på hjärtat? Ja, precis. Alltså, jag känner så här att vi står inför en ny tid för kvinnor i nätverk. Också för Sverige. För det här är ju för Sverige. Det här är ju för att få se bruden resa sig, precis som vi har hört här ikväll. Alltså Guds församling består ju av både män och kvinnor. Men kvinnorna ligger på mitt hjärta. Och jag skulle verkligen vilja se att du som sitter ensam där ute i Sverige någonstans, kanske samlar en liten grupp kvinnor omkring dig. Du kanske känner att du skulle vilja ha ett större sammanhang att bara koppla med. Så finns vi, kvinnor i nätverk. Vi vill skapa nät, vi vill skapa relationer. Får gärna höra av dig till oss. Vi har en hemsida. Vi har också en mailadress som är kvinnorinätverk.sverige@gmail.com. Du kan skriva till oss och berätta vad du har på ditt hjärta. Så att vi skulle vilja få se en här av kvinnor som reser sig i vårt land. Amen. Jättehärligt. Spännande för Sverige. Ja. Nu måste vi avrunda. Ja. Jättekul att du kom hit. Tack. Och tog dig tid. Ja, tack ska du ha. Tack. Så ska vi få se ett inslag om kvinnor i nätverks missionsarbete i Mozambik. Varsågod. Kvinner i nätverk driver också flera missionsarbete och som vi har hört tidigare så har de ett samarbete med Heidi Baker i Mozambik. Och här står jag med två kvinnor som var med till Mozambik på tur i juni. Varför drog du dit? Vi är en del av Kvinnor i nätverk som har ett missionsarbete hos Heidi Baker i Mozambik. Och vart år så är det team som drar ner dit. Och jag var vi så heldiga och fick lov att vara med på den här turen. Och dere har ett speciellt ansvar i den förbindelse, var det? Alltså, vi brenner ju väldigt för den visuella förkynnelsen. Så det ligger ju väldigt på vårt hjärta. Och då var vi ganska starkt involverade i kvinnokonferensen där nere. När du säger visuell förkynnelse, vad betyder det?
Du kan si visuell forkynnelse eller kreativ forkynnelse. Vi bruker bønnestasjoner, vi bruker enkle ting som symboliserer hva Gud vil si, og som veldig ofte går rett inn i den talen som blir forkynt. Hvordan vet dere hva dere tar med, hva dere bruker? Vi bruker veldig mye tid i bønn. Så det første vi gjør, det er å sette oss ned og be og spør Gud hva han har tenkt. Han har jo vært og besøkt disse kvinnerne, så han vet jo akkurat hva de trenger. Det gjorde vi denne gangen også. Og det vi fikk, vi skulle ha med et kors, et smykke, og vi skulle ha med en diamant og et speil. Og når vi kommer ned der og formidler de tingene, så er det bare fra hjerte til hjerte. Og språk er ingen hindring. Vi snakker norsk og de makoa. Og det er Gud som er i det, og det er Gud som berører damene, og det er bare utrolig sterkt. Vi hørte speil og Mosambik. Har de opplevd speil før der nede? Nei, det var det som var så utrolig. Vi ga dem en speil, og det henfiste på Elin Fagerbakke sin tale, hvor hun forteller om hvem vi er i Gud, at vi kan speile oss i Gud. Og så får de et speil, og for noen av disse kvinnerne, første gang de ser seg i et speil, de får hageslepp. Er det sånn det ser ut? Så det ble i dobbelt betydning, altså hvem de er i Gud, og at de får se at de har et fint ansikt. De er nydelige, disse makao-kvinnerne. Og her på konferansen så har dere også visuell forkynnelse. Fortell litt om disse bodene, bønnebodene vi har her. Jeg vil bare si en ting til om Mosambik, og det var diamanten vi hadde med der. Og høre da vitnesbyrdet fra en dame etterpå som sier, nå vet jeg at Gud elsker meg. Nå vet jeg at jeg er verdifull for Gud. Og det er jo det vi ønsker med disse bønnestedene også. Vi ønsker at kvinnene skal bli betjent av Jesus. Det er det viktigste. Og det gjør han. Kvinner blir utrolig berørt og blir møtt av Jesus. Og noen får et helt nytt liv. Noen kjenner bare at Jesus bare stryker kinnene de sine. Noen kjenner bare en visshet om at de er sett av Jesus. Og det er det vi ønsker. Vi ønsker at det skal være en møteplass der Jesus er i fokus. Er det spesielt for kvinner at det er viktig med visuelt og kreativ? Hva tenker du om det? Vi tenker vel at vi er i et plogspissarbeid. Og det er mange ting som begynner med kvinner. Også dette. For du vil jo se hvis du besøker bønnestasjonene våre her på konferansen at det er mye estetikk i det. Men det er ikke det som er meningen. Men det ligger bak. Vi har en dypere formidling. Vi bruker mye tid i bønn, som Anne-Kristin sa, for at Gud taler, og Gud gir oss bilder og tanker. Og det går vi på, for det vet vi. Han har kontrollen over hva som skal være med. Ja, da har jeg fått med meg Guri Jakobsen. Hei. Hei. Ja, det er en glad dame. Ja. Smilende dame. Du er en av veilederne her. Det stemmer. For første gang i år. Ja. Ja. Hvordan føles det? Er det gøy? Det føles gøy og spennende og nytt. Ja. Ja, litt annerledes. Hva kreves for å bli en veileder her da? At du er med i bønnetjeneste eller veiledertjeneste i kanskje menigheten. Ja. Eller, ja. Ja. Tror jeg. Så da, ja, for der har dere jo 170 veiledere her faktisk, ja, som er med og betjener de som er her, og det trengs jo, for det er over 2000 damer her, så det er bare fantastisk. Men Guri, du har ikke vært kristen så lenge, du, eller frelst, hva skal vi si? Frelst. Nei, i 5 år blir det nå. 5 år, ja? Ja. Har du lyst til å fortelle om hvordan du møtte Jesus, eller? Ja. Det var da for 5 år siden at jeg var høygravid med min nummer 4 og møtte på Berit Iversen Drivdal, som er leder av damer i byen, heter det i Kristiansand. Og jeg var på et julebord i februar sammen med henne, hvor hun ble sittende på siden av meg og ba for meg, for jeg hadde vondt i ryggen. Og jeg var jo bare ikke vant med sånne ting. Jeg var veldig i det alternativet.
Og ja, veldig, veldig. Jeg var henne bort i alt og drev med healing og tarotkort og egentlig det meste. Ja. Og var egentlig et veldig stort mørke. Ja. Og møter på Berit, og hun inviterer meg på møte. Så sen har jeg fått babyen, der skal jeg komme. Så kom jeg på et møte, og der var det Oddvar Søvig, som fortalte om Jesus og likklede i Torino. Og jeg tenkte, Jesus, jeg synes aldri jeg hadde hørt om Jesus før. Så når jeg gikk hjem, så tenkte jeg, nå må jeg begynne å prøve å be litt til Jesus. Så jeg begynte å be litt hver dag til Jesus. Så første møte på høsten med disse damene i byen, så hadde jeg med meg en gjeng, og vi satt på første rad, og jeg gikk opp til forbønn og ble superfrelst og åndstøpt og alt på en gang. Du bare tok imot alt på en gang? Alt på en gang. Så bra. Men du, ja, for det å holde på, hvordan du kjente litt den åndelige verden, at du visste at det var en åndelig verden når du holdt på med, med å søke med tarotkort og i det hele tatt, da vet du at det er ting der som du ikke ser. Ja. Jeg var veldig heldig da, jeg har jo vært henne i veldig mye rart og opplevd veldig mange ting i det mørke. Og så skjedde det at når jeg ble frelst, så fikk jeg så mange fine åndelige opplevelser som var med Jesus da. Ja. Hvor Jesus viste seg og hadde bare utrolig mange nydelige opplevelser og ble løftet veldig opp og fikk se veldig mye på den andre siden. Som jeg ikke hadde sett før. Hva har du å si til de som kanskje ikke har tatt imot det, som driver inn med New Age og alternative ting? Hva har du å si til dem? Da vil jeg bare si at jeg vil ikke anbefale at man holder på med det. For meg var det å være i et stort mørke. Jeg trengte masse forbønn til å bli fridd ut ifra det, og det løste meg ut og gjorde at jeg ble helt fri for å bare gå med Jesus i stedet for å rode henne i alle de andre rare tingene. Og det er jo veldig mye sånn som yoga for eksempel, som folk tenker er så uskyldig. Det er faktisk ikke så uskyldig som de skal ha det til. Jeg har gjort yoga i India med indiske guruer og så jeg vet at det åpnet den åndelige verden. Jeg har aldri vært så full av frykt før. Jeg kunne lært meg å sitte. Jeg kom hjem, jeg satt med storebroren min, og jeg hadde jo lært å sitte rolig, vet du, og se veldig avslappet ut, ikke sant? Men hele inni meg var bare en storm. Rett og slett, det var bare et åndelig kaos på innsida. Og han trodde jo at jeg ikke var til å nå, vet du, og han forkynte meg evangeliet. Jeg satt der og så rolig, han trodde ikke det var mulig. Men jeg var desperat på innsida, fordi at du kan lære å bli rolig i kroppen, men den freden som du får her inne, som gir deg glede, den det bare Jesus som kan gi, og vi har ikke noe særlig mer enn tid. Nei. Herlig at du kom, Guri. Du bare er nylig, du stråler deg glede. Ja, ikke sant? Så kom neste år, eller du kan komme i morgen, vet du. Det er fortsatt et møte til i morgen formiddag, og for deg, det vises ikke direkte, det er dette møtet her som går i morgen formiddag på TV, men i morgen kveld så kommer det møtet som går i morgen formiddag, så da blir det ikke direkte sendt fra studio direkte, men da kommer det herifra. Så fryd og gled deg med det, vet du, og husk at callsenteret vårt, det er åpent hver kveld for deg. Så da må vi bare si tusen takk for i kveld, og ha en herlig natt. Sov godt i Jesu navn. Bibelen sier at når du har lagt deg, så skal din søvn være søt. Så stå og legg deg og sov på ordet. Amen. Takk for at du kom, Gud. Ja, tror du det gikk greit, eller?